president. Dette har vært en svært vanskelig beredskapssituasjon i Nord-Norge. Det har vært en svært vanskelig beredskapssituasjon for Finnmarks befolkning, og det har vært en svært vanskelig beredskapssituasjon i Alta. Det har vært mye informasjon som har gått til oss representantene hele tiden underveis. Helse Nord har opprettet en egen hjemmeside med informasjon til innbyggerne, sånn at de hele tiden har fått oppdatert informasjon om hva som har skjedd underveis, og hva beredskapssituasjonen har vært til enhver tid. For jeg tror folk ble veldig redd, og jeg tror folk ble veldig bekymret. Jeg synes at en beredskapsplan er viktig, og det er viktig at vi har tiltak og satt inn tiltak mot alle scenariene som kan skje. Jeg er fornøyd med helseministeren som var rask og satt inn helikoptere fra Forsvaret og leide inn ekstra fly til Troms. Jeg tror det var med på å gjøre at folk i Finnmark følte seg mer trygge. Det nye anbudet som har vunnet denne konkurransen her, er bedre enn det tilbudet som leveres i dag, og er bedre enn det tilbudet som var i det forrige anbudet. Den operatøren som vant konkurransen vil levere en bedre tjeneste enn vi har i dag. Det tilbudet vi har som opererer nå på, innenfor helsevesenet, hadde ikke målt opp. Hadde ikke kunnet konkurrert med det anbudet som vant. Så det nye anbudet vil være mye bedre. Og da synes jeg det er skummelt at vi diskuterer her i Stortinget og annullerer hele anbudsprosessen på grunn av den situasjonen som har oppstått. For det er ikke en langsiktig god løsning for finnmarkingene. Det er ikke en langsiktig god løsning for altaværingene. Og det er ikke en langsiktig god løsning for Nord-Norge. For de får tross alt et bedre tilbud i dag enn de hadde fra før av. Jeg har ikke tid til å egentlig gjøre rede for mye av min frustrasjon. Tjenesten får et jetfly som erstatter et propellfly på Gardermoen. Det gir bedre sikkerhet og beredskap for folkene på Svalbard også. Det å annullere dette anbudet her er dumt. Det er skummelt. Det er et skummelt forslag vi diskuterer i Stortinget, og det er et skummelt forslag som er lagt frem av partiet Rødt.